ียวไม่เป็นไรแต่ผมมาดิแต่ทำตัวเราลุ้นเซ็ตเลยมาเยอะสุดไหมขนาดเท่าไหร่เนี่ยโอ้ช้ำเลยไปเยี่ยมหน่อยก็ได้ซาซาน้องคนนี้โอเบรดพ่อโอ้โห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 โta oppover der og få dem til å trav ned eller kjempebra å trav ned Anne trava ned du får så drå som det er ja Nei, nei, det tror jeg ikke. Men det var Anne som var først. Jo. Og vi fikk en prat om å jobbe for... Jeg tror jeg ble nummer tre, jeg. ...i dagen med fartsyste, da. Jo, det er litt balanser, skjønner du.